Bestyrelsen engasjerer herr student Henrik Ibsen, som dertil har erklæret seg villig til å assistere teatret som dramatisk forfatter. I løpet av de 6 år Henrik Ibsen skulle tilbringe i Bergen, gav han seg i kast med praktisk talt alle sider av teatervirksomhet, unntagen å opptre som skuespiller. Han satte i scene, instruerte rollelesning og bevegelser, tegnet utkast til kulisser og kostymer, hadde den forretningsmessige ledelse og førte regnskapene. En forhenværende skuespillerinne møtte en dag den beskjedne student på gaten. Ja, så student Ibsen, far. Så dere skal lære Johannes og Lovise og de andre til å spille teater. Ja, Gud styrke dere, far, og lykke til. Ibsen så på damen med et stillferdig lite smil. Ja, bestefru. Det trenges nok at Gud styrker meg. Jeg går nemlig selv og lærer. Henrik Ibsen hadde forpliktet seg overfor teaterstyret til hvert år å levere et nytt skuespill. Og eventyrkomedien Sankthansnatten fikk premiere i 1853. Men stykket ble en fiasko. Bergenserne huiet og pep. Året etter ble Kjempehøyen satt opp, men ble en enda større fiasko. Dette gikk slik innpå ham at han høsten 1854 anonymt leverte inn sitt historiske skuespill Fru Inger til Østrått. På premieren fattet publikum ingen interesse for stykket, og forestillingen gikk bare 2 ganger. Men Gilde på Solhaug, et lyrisk drama fra norsk middelalder, falt mer i publikums smak. Det ble oppført i 1856, og Ibsen hadde selv instruert den vellykkete forestillingen. Noen publikums yndling ble han imidlertid ikke. Det siste stykket Ibsen skrev for Bergenscenen var Olav Liljekrans, men det ble kjølig mottatt. I Bergen ble Ibsen forlovet med Susanna Thoresen. Hun er en karakter som jeg nettopp behøver. Ulogisk, men med et sterkt poetisk instinkt, med et storsinnet tenkesett, og med et nesten voldsomt hat til alle smålige hensyn.